kan det frist med god beliggenhet og en lettstelt leilighet med utsikt? Da har vi nå en fin mulighet i Brunsvika, nærmere bestemt i Måseveien 20. Her selges det nå en treromsleilighet i 7. etasje med balkong, fantastisk utsikt og det heis i bygget. Den har en stor og lys stue i delvis åpen løsning mot kjøkkenet. Det er også utgang til balkongen som kan by på litt av en panoramautsikt. Kjøkkenet er eldre, men praktisk og har god skap og benkeplass. Badet har flislagt dusjhjørne, hvit innredning med servant og separat toalett. Det er totalt 2 soverom med garderobeskap, og hovedsoverommet har direkte tilknytning til bod eller eventuelt garderoberom. Det er også eget vaskerom, 2 boder i kjeller og felles fint opparbeid uteareal. Følg båttrafikken fra sofaen og lev et praktisk liv med heis opp til etasjen. Vil du vite mer om leiligheten? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@viseiendom.no.